Så da var det hyggelig å kunne gjøre det her I gruppa også. Nå skal jeg sette meg, ta meg en kaffe. Og så skal vi ta en... Ja, ta en liten kaffe, Stefan. Og så skal vi spille en låt som Gunn har laget. Gunn på Torader har laget en låt som heter Stølpfoten. Tilegnet sin mann. Jeg sier ikke mer. Men skal bare sette meg først og ta på meg dragspillet. Har vi det bra? Herlig. Ser jo at ikke vi har vår egen gitarrist Morten, han kunne dessverre ikke være med I år, men vi har jo funnet en skatt her på Ransæter, Reidar Dahle!
Ja, vi veldig glad i Reidar og veldig takknemlig for at han kan være med oss. Det setter vi stor pris på. Tusen takk, Reidar.